God dag, og velkommen til episode 7 av Manual Samuel. Kanskje jeg gjennomfører emneknag. Ganske morsom serie dette her, egentlig. Au. Vi avsluttet forrige episode med å være ja, ganske makabert plassert inni en fengselsvakt i helvete. Av døden, som vi nå ser her igjen. Skal vi se. All right, let me just open up a portal. Oh, snap. Silly, hairless ape. Oi. I'll make your pain beyond imaginable. Time to mention those concern-related concerns, Sam. Skal jeg slåss mot Satan? Tålmodighet, faktisk. Au! Hæ? Men, hva faen skal jeg gjøre for noe? Det skjer jo ingenting. Forteller stemme, kan jeg få noen tips? Skal jeg bare ligge nede? Eller... Fordi jeg ser at det står tålmodighet. Hva er det jeg skal gjøre? Skal jeg slice den når jeg reiser meg opp, kanskje? Vil jeg se at jeg har litt tid. Vel, nå kanskje jeg skal slå de mot han. Nei, det er ikke mye tilfelle, tror jeg. Skal jeg prøve en gang til, da? Skal vi se. Nå. Nei, litt tidligere, litt tidligere. Vet ikke, kanskje jeg skal ta og liksom slå med sverdet de steinene til han? Nå. Nei, det var litt for tidlig. Nei, det kan ikke være det, fordi det er ingen indikator på at jeg skal gjøre det. Er det det? Nei, det var litt for tidlig. Litt for tidlig. Nei, det kan ikke være det. Kan ikke være det. Men jeg vil teste ut, da. Nei, det kan ikke være det. Kan ikke være det. Ok, hva er det jeg kan gjøre, da? Tålmodighet. Jeg kan ikke flykte heller, kan jeg det? Nei, jeg kan ikke gå noe annet sted heller. Jeg er faktisk helt blank på hva det er jeg skal gjøre her. Skal jeg kanskje puste ut mens han blåser, mens han vifter med vinga? Er det noe med det, eller? Nei, ikke det, eller? Hæ? Å, kan jeg blokke? Ok. Blokke. Gå i spagatten for å unngå slag. Ok, så nå skal jeg med vilje gjøre feil nå igjen. Venstre. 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 Hei. Nei, faen. Det er sånn, når jeg faktisk skal gjøre feil med vilje, da går det til helvete. Da klarer jeg det, mener jeg. Det er jo typisk. Ok, blokk. Gå i spagat. Blokk. Stå i spagat. Oi. Nei! Det er jordnets angrep. Ok, så angrepet er ikke like da, altså. De forandrer seg. Blokk. Spagat. Blokk. Blokk. Hæ? Ikke? Jo, jeg har... Hæ? Ok. Nei, du skulle... Venstre, høyre, venstre, høyre, venstre, blokk, spagat, blokk. Hæ? Skal jeg... Jeg skjønner ikke. Skal jeg flytte meg der? Eller? Skal jeg angripe den, eller hva? Blokk, spagat, blokk, reste opp. Nei. Skal jeg prøve å flytte meg da, kanskje? Eller... Høyre, venstre, høyre, venstre, høyre. Spagat. Blokk.
Venstre. Da trykker jeg. Åh! Jeg får jo ikke snudd meg i tide. Høre. Oi! I am... Girl. Faen, altså. Ok, så der kom jeg faktisk bittelitt lenger. Det var ikke dårlig. Så der, høyre, blokk. Der. Venstre, blokk. Og blokk igjen. Sånn. I am... Urd. Det er jo. Hva gjør du nå? Åh, oh, gud av meg. Ok, så nå hopper den opp i været og driver med flammer. Så da må jeg... Au! Ok. Slår den opp i daken. Jeg må gå mot den. Gi den et par slag. Sånn. Der. Det var bom. Og bom. Opp, Mathis. Sam, mener jeg. Opp, Sam. Sam! Sånn. Nei! Og så med dette. Ok, og så med dette ned. Den er god. Samme beinet to ganger. For å dette. Tryn. Opp. Blokk. Gjør sånn. Dette med vilje. Stans. Done it. Ok, så da skal jeg... Faen, nå er det illerødt sverd, da. Slå. Dett. Opp. Blokk. Nei! Fy faen, dette er jo en helvetes kamp. Hei! Hva var det da? Ok. Slå. Dett. Venstre. Opp. Hva skjedde der? Opp, blokk. Og så må du ned. Og så må du opp. For å blåse på sverdet til Satan. Åh! Ok. Det er med. Det er med. Den dukket ikke opp i sted, gjorde den det? Så jeg feil bare. Ned. Opp. Nei! Kom igjen da. Fanden. Ned. Opp. Pust på sverdet. Sånn, vet du. Ok. L. E. V. M. E. A. L. O. Klarer jeg et helt ord? Helsetning? Ja da! Nice! Det var ikke dårlig. Hva må jeg kaste opp nå da? Å, neste jeg kaste opp med egen kjeft. Det var ikke dårlig. Nå har han ikke noen tålmodighet nå. I mean, die more. Lucy, I'm home! Wow. Kickflip! Du klarte kickflipen! Did Death just do a kickflip? As Satan is distracted, Sam grabs the opportunity and grabs Satan's sword. Hvordan gjør jeg det? How did he do that? I've been skating for just as long. Ouch! What the feces, dude? Oh, sorry, dude. No offense, but you were being kind of a douche. Take me to a gosh darn hell hospital. Oh, okay, dude. Det var ett gutt i armen, det var ikke det?
Thanks for everything, Sammy. Of course you get to live again. I will even grant you one final wish. Sam looks up to the sky and wishes that the 300 orphans came back to life, safe and sound. Not that heaven is a bad place to be. But that's 300 orphans and 300 shreds. I've been saving up for an eternity. Oh, fine. And so Sam gets resurrected for the last time. Oi, oi, oi. Kan dette bety slutten? In the middle of last Wednesday, where a sort of hopeful young man named Sam is about to make amends with his girlfriend. Oh. Whoa, you showed up on time for once. Woo! Han ble sammen med damen sin. Død landet endelig en kickflip og dro på stevnemøte med krig. Satan ble så imponert av død at han ga både død og krig en lønnsøkning på svimlende 55%. De fire rytterne av apokalypsen fikk endelig 2 ukers betalt ferie. Skatter, tirsdager, reality-tv og dårlig fanfiksjon var vikarierte for dem. Sam Senior tjente en formue på publisiteten rundt de 300 foreldreløse barna som gjenoppsto foran bygningen til selskapet hans. Demonene som ble slått ihjel av Sam er i fin form, og de er ikke engang sinna. Ikke dårlig, vi gjennomførte faktisk Manual Samuel. Det andre spillet vi har gjennomført på Kanskje Gjennomfører, det synes jeg nesten fortjener av en applaus. Tusen takk. Tusen takk. Du der? Tusen takk. Og du? Åh, jeg har ikke klart uten deg. Tusen takk til utviklerne av Manual Samuel. Dere har laget et fantastisk godt spill. Gisle og Osan og Stine og Delia og hele pakka. Alle sammen. Veldig flinke. Flinke folk. Tusen takk for at dere var med helt til slutten av denne sesongen. Kan vi kanskje kalle det. Av Kanskje Gjennomfører. Og vi prates i neste episode. Ha det bra!